Det der er ikke en mann, det er en liten 12 år gammel kid, jo. Ville posere for fotografen. Falt ut for stup. Ja! Nei. Den har jeg sett dem ned på. Jeg har ikke lyst til å se den engang. Jeg er kjempeløst, la oss se. Jeg har sett thumbnail med den, men jeg har aldri... Han heter nok Nguyen, eller Wayne. Eller han er kanskje ikke kinesisk nå. Nei! Så står de bare der, de vet ikke hva de skal gjøre. Mannen falt 12 meter. Mannen? Det der er ikke en mann, det er en liten 12 år gammel kid, jo. Å, det er en mann! Han bare så ut som en 12 år gammel kid. Men jo, det er 5 meter unna. Men han lever jo. Men det er jo fordi han har gul bukse og grønn gøy, altså. 12, nei, fuck er det, jeg er mindre synd. Hvis du kan gå ut sånn her og vise sårene dine etter du har falt 12 meter, det er ikke synd på det, altså. Han har ikke falt 12 meter fritt fall. Han har falt ned en skråning, sant? Hvem er det som gjør sånt? Slapp alle, altså. Ok, nei, Nyang, jeg har ikke noe sympati for det, altså. Han er ikke Nyang? Nei, det er faen. It's racist. It turned. Men du er asiater, du også, er det er faen meg sant, jeg er Østøvsenter, ja. Okay. Det er lov. Verden, alle for en for alle, alle hudfarger, fasonger og former.